Ja, ja, ja. Fingeren fremmer lenger enn opp, og... Og så er det bra. Det fineste kommer ikke det. Det går langt. Ja, men det er langt. Har du vært noen? Jeg har aldri vært Henning ganske godt. Alle Så godkjent nå at han har tatt kontakt med YouTube. Han ganske sjelden, men det ikke rart. Dette Klanens webradio. Live.
Welcome to the show. Ja,
Jeg skal lede dette hockeytreffet i dag. Vi har klubben til å komme og dele litt om det den med. Det er en sport vi følte avsammen mellom klubb og sportlig skole etter at Jukalen har givet. Og en innsats for å se om vi kan bringe oss litt. Jeg legger opp dette her sånn at jeg først kommer til når ny leder presenterer seg. Og så sier jeg til dere som her, spør om hva du vil. Så svarer jeg til beste øyne, kan ikke svare på alt, som har lovet meg å være så ferdig om begge. Og jeg tror ikke å spørre selv, så kommer jeg til å si jeg slem for deg. Det ikke noe sted. Og da kan vi gå. Da trenger jeg kanskje å presentere disse gutta sitter her, vi har kjent for de aller fleste. Vi har en ny mann her i dag, Morten Sandø. Han ny daglig leder for Norge. Og da kan han begynne seansen med å presentere seg selv. Ja. Morten Sandø, tenkte jeg, hva skal jeg si nå? Jeg har tapt fryktelig mye for Vålinga. Jeg og det vel sånn bare ikke gammel fiskasgutt, men det begynner å bli fryktelig bra, så jeg har blitt sammen med deg der for en stund. Det vel ikke et pluss, tenker jeg, men allikevel. Jeg ble spurt for det, det veldig lenge. Om jeg kunne tenkt meg å bli daglig leder, det det jeg driver med om. Men nå skjer det veldig, det grunn til å tenke veldig. Vålinga så ut en vinnerkultur, en kvalitet for fellesskap, og noen gir, hvor andre klubber ikke klarer på det. Det er det, jeg tror ikke det er noen potensial, men historien der, og historien blir foran oss med en ny hall, og det potensialet, tenker jeg at Stavanger har klart det. Så jeg har vært forhånden klarer veldig mye med noen ting som endrer seg. Og det engasjer meg veldig. Så etter noen runder og noen prat med styret og stell, så ble jeg det, og tenkte sånn, ja, jeg får leve med at jeg har asker ut, men jeg skal gjøre mitt beste i hvert fall, for at vi klarer å skape noe sammen, og at Vålinga er nummer én i løpet. Det er bare med meg, jeg er Hamar, så får jeg... Ja, ikke sant? Det er litt opplevd at det betraktes som verre enn Asker, det var egentlig ganske kul at det. Han glemte å betale den ene assisten av mot oss. Ja, ja. Vi hadde andre assist på oss i 93-94-sesongen, da de vant 8-3-3. Til det? Nei. Er det noen som har noe som har direkte til vår nye venn her, Morten? Er det venn med disse politikerne, sånn at vi kan få noe fortgang på jobb i, enn det disse andre rundt bordet her vært? Nei, det er meg ikke love noen forbedring, altså. Jeg tror det er meg som kommer inn fra og ser hva disse gutta gjør. Jeg var litt urolig før jeg trådde inn her, men jeg ser hva Gunnar og styre og stell faktisk har gjort, og rydda opp i, og planer og tanker og innsats, ikke minst, så ble jeg veldig imponert. Så det var betryggende, og det var en sånn god grunn til at jeg hoppet i det, men at jeg skal ha veldig mye bedre enn de gutta til det, det kan jeg ikke love, men jeg gjør mitt beste i hvert fall, videre. Og så er det jo sånn at du har vært på jobb for denne klubben nå i RFM eller Sekager. Hva er inntrykket dine sånn umiddelbart? Nei, det ene inntrykket var, altså, det jeg sa, at det er mye mer selv på ting enn jeg var redd for. Jeg har jo vokst opp i en hockeyklubb der ute, og det var ikke bare
Jeg likte når moren min var jeg skulle daglig leder her og jobbe sammen i 20, så jeg likte det. Nei, mitt inntrykk er veldig bra, både menneskene rundt, tankene, at ting faktisk ganske på skinner. Så det ikke sånn at jeg kan komme inn og revolusjonere noe som helst, men jeg tror sammen som en del tiltak på, ja, på alt, tenker jeg, men ser på. Jeg skal begynne å gå inn i det, det veldig godt, men på strategi så skal vi bygge en strategi basert på innsikt. Det kommer på publikum, det kommer på verdier, assosiasjoner, hvordan folk ser vårdinger, hvordan vi skal fremstå. Og når vi finner ut mer av den innsikten der, tenker jeg for å komme på kamp, hvorfor man ikke får på kamp, hvilken opplevelse er det de forskjellige menneskene har på en kamp, og hva må til for å gjøre det på et kamp. Hva må til for at sponsorene skal ha truffet flere hakk, for at vi skal være den fremste merkevaren innen Chile, så det tror jeg er en sted. Altså der må vi finne noe, legge oss til å bryte den i forståelig aktivitet for alle og meg. Og spør om dette, jeg venter på meg. Det er en drøst fra salen kommer og spør om han i dag leder i Nya. Kan lov oss at vi slipper fra Nya. Gutta har en bedre hverdag. Tilstand. Det jo hvordan spillere har om dagen. Og det et sted, selv om matchet, et sted. Er logistikken bra for dere? Har dere optimale forhold? Jeg synes at forholdene våre er så bra som de kan være, der vi er nå. Klubben gjør det beste for at vi skal kunne få maks ut av det vi har jobbet med. Det er ikke så voldsomt mye, men det ligger inne på oss. Vi har tilgang på is på dagtid, at det blir ikke noe fordel for oss, men vi må tilpasse oss. Vi vet at vi går en bedre tid i møte, og vi får lov til å sitte oss utover det når vi skal ha verden i halvannet år. Så jeg synes det faktisk minimalt å klare. Banker blir kjøpt opp til forum, og vi har egentlig bare å møte opp der og gjøre det. Det eneste som er lært om forum, at det er mindre folk å se på oss, men som jeg ser det at vi det mye vi kan snakke på. Når du parkerer busken, så må du gjøre det, liksom, hvis du skal opp og se det der, så det er noe vi gjør mer sosialt. Så for mindre er jeg topp fornøyd med det vi har på området, eller det vi kan ha på alle steder. Og det håper vi jo annet synes. Jo, det tok jeg med seg der. Det vi tenkte på i starten var jo i forhold til bagga, da. Utfordringen rundt at vi har morgentrening. Og man tenker ut på match, og så nok de forutsett, men så klarte vi å ordne med hurtiggutta, at det ble rørt opp mellom trening og match og tørka. Da har jeg jævlig lang tid, da, prøvd ikke. Nei, det rekker mers, så Odyssey har tørt, så det gjør vi, og vi fornøyde med det, for da slipper det å føles like mye som en bortematch, da, som at vi må dra på Jordal og hente utstyr og pakke bag før match og sånn hver eneste match, så det hjelper i hvert fall det, da. Og så blir det jo mat, vi får mat etter Magisøforum også,
går jo fort fra bil, så vi fra forutsetningen så er det ganske greit. Nå som vi har hoppet over til spillet, så kan vi gjerne fortsette litt der. Er det noen i sand som er litt sånn ut her? Ja, den egentlig er bare å fortsette du, sikkert på sammen med Maria. Hva er det? Det er noen grunner til å trekke inn, da. Grunnen er at jeg ikke er lagt til å sette i kroppen i blodet, og prøver å fokusere på overblest, sånn at det kan bli maks for å få løpet med overblesting hjemme også. Så er det litt andre verdier også, som sånn. Det er få ting som kaffer, da. Det er høyere på noten der. Det kan jo være solsmuligheten til å løse, han har katt en sted for deg. Er det ikke noe igjen der? For dere er det noen mennesninger i omtale med reising, ting annerledes. Er det god kjemi på? Ja, vi er vi har jobbet hardt i sommer, blitt en samlet gjeng, vi har hatt noe lagbygging, og vi kriger sammen i både motgang og medgang. Det har vært mye svingninger i oppgang, og det har vært mye svingninger i år, da. Og det har faktisk vært ganske god tid, vi har hatt en dårlig periode, og det er ganske viktig at vi skal være sammen. Så det er noe av det jeg har gjort i år, da, med gruppa, at vi har begynt å syte og klage på hverandre, og sage hverandre her inn. Selvfølgelig skal jo være litt tak i det. Vi tar det på visse ting, og det er det rom for, men det kan være at vi faktisk har holdt det godt sammen. Som jeg har merket kanskje tidligere år, at noen ganger har vært like bra som det er nå. Så det har vi vært med. Ja, men, ja. Hvordan ser spillere på dette forholdet til sesongen? Dette er veldig, ja. Den som vil. Jeg skal si at det har jo vært litt bra, men vi begynte jo ikke så fryktelig bra. Men det er klart at nå har vi vinter og lagkister, så det er i hvert fall ikke noe for tilfellet enn det. I løpet av sesongen så vil det gå. Vi har ikke den breise troppen. Vi er avhengig av at alle er friske, og alle er med og fighter. Men bare det, da er vi i hvert fall topp 5. Nå er det fryktelig langt til topp 4, men det er ikke noe omtidig for at vi ikke skal kunne gjøre det bra i videre serien, og det slutspillet som kommer etter hvert, da. Men det er klart at det har vært litt opp, men det er jo mange rundt, og også lett i at vi kan skille på forutsetninger og alt sånt, men vi har mulighet til å gjøre det. Vi har et bra slagkraft i laget, og vi har gode forutsetninger for lykkes, så noen ganger så spørte ikke helt på vei. Vi hadde ikke flyttet i huset, men jeg føler det har sett litt bedre ut i siste versen, og har jeg fått sitte og blodet det også. Det er på stigende hvert fall. Hva føler du at dere har gitt dere mål har tvilt på et lag i sånn at de kommer litt Nei, det er klart at de to er jo, først og fremst, det er jo bra at vi kan bredde troppen på å ikke være så sårbare. Lillegreven er jo litt sånn som Storegreven. Han spiser pøkker og gjør en kanonjobb. Vi har alt for laget. De er lagspillere, begge to der. Aksel er jo en bauta der bak. Han er jo egentlig som best når du ikke hører navnet hans. Da har han ikke gjort noe feil. Han rydder opp og... Han er absolutt en kjempeforsikring for oss i det vekstida vi gjorde. Så jeg er topp fornøyd med at de tog med kjempet. Kommer på til en gruppe i to, så det er bare tid om sånn at de kommer. Ja, det er litt usammelt. Det er litt å si i forhold til når det opererer om det er 6 måneder, det tar 9 måneder. Vi gikk opp når det hadde gått 6, og begynte å spille når det hadde gått 7, og så fikk jeg brekk, og så var det litt usammelt igjen, og så tok jeg et bil og skjøret. Så det er litt sånn frem og tilbake. Nå har jeg vært bra disse ukene, og så jeg har holdt meg innad de verste trøkkene, så tror jeg det skal... Det stabiliserer seg jo lengre tid det tar før jeg får en ny trøkk, og så blir 100% da. Når trekker jeg, det går dårlig, vet du. Du vet det. Jeg bare kjører på. Ja, selvfølgelig har du det. Så må du få rekt litt fart på det skikkelig, du kan ikke hoppe så hårdt. Ja, jeg trodde det ikke. Det er ikke det at jeg er redd, det er redd. Jeg har vært jævla uheldig. Jeg får ikke med meg når jeg får en trøkk. Får den fra siden og går inn i et spor i snart, eller noe. Så... Men jeg har tenkt litt på det. Han har hatt sine trøkker i knærene når han var yngre også. Snakker med han, kanskje han litt på spillestilen, at jeg ikke går inn i alle situasjoner. Men først da, at jeg kanskje prøver å stoppe det litt, og kanskje prøver å forandre spillestilen litt til skadeforebyggende. For det er jo til og med ofte kan stå og lese en situasjon i stedet for å vinne den, og vinne trøkka alltid det er beste valget å gå inn i alle situasjoner. Så jeg prøver, skal prøve å jobbe der. Ja. Da har vi til deg fighter-gruppa sender du. Ja, jeg sender du på det. Et spørsmål til deg, Helge. Vi fikk jo ekstra bolig. Først med det, så var det bekymret både fra Alpuri om sponsorene for neste sesong. Det som vi har faktisk spørsmål, men neste sesong er jo en større bedring, kanskje hvor sponsorene hadde tenkt at da er det allerede ekstra bolig og sånn, men hvordan har møtene sponsorene gått? Nei,
det er som du sier at det var en ganske uheldig situasjon med Nyhjelma. Og det har vært blandet mottagelse på sponsoren. De fleste som vi har, som er sponsorer allerede nå, de hadde sagt seg villige til å gå videre. De ville stå i det med oss og hjelpe oss gjennom, gjennom sesongen som kommer. Så, men det som har vært utfordring er de nye, som da har utsatt det å bli med. Det var greit å holde deg, forresten. Jo, takk. Mm. Men det, det er de nye sponsorene som er så greit. Og jeg vil gjøre noe med en måte i Fuseforum. Det har vært blant annet. De sponsorer ikke. Nei, men sponsormarkedet nå er ikke det bare business. Men alle sponsorer skal ha med blant annet. Og det er overholdt. Vi har litt mer med hvert av de sponsorene her. Vi jobber mot en nyvillig heltid på alle sponsorer og butikken for sponsorer med Vålinga Ishockey. Så kan, vi kan si at sponsorer har mer sponsortekter i år enn det vi hadde i fjor, så det er økt, men vi har jo nesten større medlemmer på grunn av flyttingen over til forum. Og man selvfølgelig, selv om vi skriver en avtale med Colline, så er ikke det gitt at da kan vi nevne til bilder. Det er ikke det sluket som allerede er der. Er de med på? Colline er med på. Vi kan være med på litt positivt på andre sponsorer, da kan vi få sånn spørsmål der. Ja, absolutt. Det er signaleffekter. Ja, ja. Vi har masse, vi har det, vi kan ikke gå ut og si det før. Det kommer til å komme flere sponsorer i løpet av en gang, som er med fra nå og videre. Det er min nyhjul, som vil være med og være med oss på reisen. Da, som vi føler opp at vi kan tøffeste reisen i Vålinga ishockey siden vi har fått annet, og vi har flyttet bra, men nå er vi nede i Gjørma og skal flytte opp igjen da, til Vålinga en gang. Og det jobber vi kontinuerlig med sponsorene, og de har vært med, de som er med nå, de har egentlig vært med oss gjennom det. Men også er det også de som har kontakter med, hvis ishockey ikke blir igjen så lenge, så skal sponsoravtalen rett for dem. Så de skal forsikre seg mot det også da, av sponsorene. Men vi greier å holde oss etter vi kommer inn på hodet over vannet. Ja, kul det. Nå er ikke, neste sesong er jo ikke å jobbe med budsjettmessig enda. Det blir jo måttelse jobb. Denne sesongen som vi er i nå, så er vi jo på kraftig minus. Men eierne av Vålinga ishockey tar den minusen på den sesongen som vi er i nå. Så det er ikke noe. Og det er som Glenn sier, det er også noe nytt på veien. Og det største gapet som vi har er publikumsbiten. Der er det veldig mye å hente. Så det å få mer folk til forum, det er viktig. Estimert hvor stort blir utgiftene for innholdet som blir? Noe tar helt halvåret, så det blir litt dumt. Men kunne man for eksempel lage noen mye pakker i andre der, heier på hjemme for eksempel, altså gjort et eller annet sånt hjemmelag, liksom lage en sånn familietak med to voksne og to barn, brent mindre sum selvfølgelig, men altså at man på den måten greier å gjøre hvor det er, det er mulighet til å komme over da, at man kunne lage litt mer familietak med pakker, liksom. Jeg tror ikke det går på pris. Nei, men det er sånn at hva er det man faktisk kan gjøre for å få flere tid i arenaen? Og vi har pratet med de store fotballklubbene. Pris er faktisk egentlig, det henger ikke sammen da, pris og tilskuddsantall for de dyreste billettene på første siden. Så da blir liksom det argumentet litt borte når man ser ut i arenaen at det faktisk ikke er prisen jeg står på. Men selvfølgelig, og det tilbake vi har kunnet se på, det man skal jobbe med fremover er å finne de tiltene på grunn av de som publikum har da, som gjør at folk skal gå, at man ikke går på kamp. Hva er det som vi kan gjøre for alle dem som ikke gjør det for, som vi har den jobben, som vi skal gjøre fremover? Tror du at det er en glad liksom, og spillere av et bilde og sånt i helgen, eller at vi skal også kunne... Ja, absolutt. Det er noe som har vært veldig bra, som er ut i en helter. Men vi hadde vel en gang i fjor også, og det er jo i lupen. Vi kommer til å ha det også. Men nå er jo... Ja, jeg skjønner det. Sesongen er en halvår gammel, så det kommer til å komme sånne ting også. Jeg lurer på nå på mandag så kommer Storhamar, og da forventet at det er ganske mange motorsportere, og la den motsatte siden i Florum være operativ på mandag. Nå sitter faktisk og tracker publikumsveien i akkurat det du sier, om vi må åpne den tribunen på andre siden eller ikke. Nå fikk jeg mail av Storhamar, og den har gått ned fra hundre tidsport, og den forteller meg at trykkampen ikke er så stor på dette. Så nesten så ikke den tribunen nå til den kampen heller. Nei. Fikk mailen, men skal ikke rett og slett med å åpne, og det klarer vi. Hvis det er åpne den tribunen, tar det lang tid å rigge den da? Nei, det vil ikke ta den. Nei, det er fort gjort å få på nå. Plåst døra. Plåst døra, ja. Ja, men det var veldig fort gjort. Det fikser du grunnen her. Yes, ja. Det går bra. Da er det trygg igjen. Det er tilbake litt hvordan det ble snakket om. Ja, men jeg visste ikke at det bare var å låse døra. På Furuset så er det jo ikke kulturen på Vestekar som bor der oppe. Jeg tenkte at her så er det en mulighet for å legge mer som kanskje også kan komme hit når vi tar opp her. Jeg ser sånn at hvis du ser, vi har sånn 500 billetter, det kommer ikke med. De går til skole til innsiktet der oppe. Kanskje det kommer der, så ser jeg igjen at det var det gøy også. Vi har allerede sesongkort i hele junioravdelingen til Furuset. Til de har to sesongkort i dag. Så det tilbudet har den allerede fått. Så i hvert fall det skal
spørsmålet. Jeg tenkte det, at her går ikke unna billetter, så er det på en måte bedre å gi bort billettene, for at det er på en måte noen av de bitene på en måte. Ja, jeg ser hva du mener, og det har Vålinga har vel, så lenge jeg har vært i klubben, de har aldri hatt en gratis match, det var mot Lina hjemme, og vi spiller om tredjeplass, så jeg får plass min. Uten at vi aldri har visjon på å ha gratis billetter eller gratis kamper. Mye av årsaken er at det er faktisk veldig mye som har for billettene sine. Hvis vi plutselig skal komme ut og si nei, nå skal vi dele ut gratis, så er det folk som kommer til å reagere på det, for de har allerede betalt for billettene eller sesongen sitt. Så er det det at når først en ting er gratis, så er det veldig vanskelig å snu prosessen og da skal starte å ta penger for det. Så det er ganske mange faktorer som spiller inn på hvorfor man ikke gjør det, og så er det mange lag som har som velger å tilby det. Du kan bare si at det er ikke som du bare tar i forum, at det går ut med det. Men det er fortsatt mange som har betalt for billetten sin i forum. Ja, men det er klart. La oss si at du for eksempel går ut med 100 billetter kun til barn, så vil jo det trekke med de voksne også. Hvis du presiserer at det er kun i forum, så vil jo folk forstå at det ikke kommer til å være bare når du flytter ned igjen. Og det vil da trekke med masse voksne og barn må jo ha med voksne. Vi hadde jo en i sosiale medier, fremme noe av annonseringen, prøve å vekke til livet det der Vålinga-hjertet. Altså, det er masse mennesker med et Vålinga-hjertet som er fornødvendig takk på nærmere om Turdal. Og det kan vi være mer målrettet om nå, gjennom for eksempel sosiale medier. Så vi kommer til å prøve på litt fremover, forskjellige ting, og så lærer vi litt underveis, sånn at vi får skummet på og forhåpentligvis boost av det oppmøtet i hallen. Prøv min versjon, da. Jeg hadde spørsmål bak det. Skal vi huske på den? Skal vi huske på den? Det er en myte at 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 det er en myte. Og siden 2007 har det vært en stigning på helt effektivt automatikk. 2007 har det gått 1500 i snitt. Og så har det gått opp en 100-1500-2007. Samme, du har så mye mer, da. Så jeg holder på å si veldig åpne at på de første kampene der oppe. Det har gått opp i den fylle av hvis det kom mot Storhamar eller sånn. Det ser ut som vi selger litt nå, så vi har fått bakgrunnen til. Hva er det som snakker du? Vi som har hatt ordet her, ikke da? Vi har jo hatt frem og frisk aske i fjor. Vi har gått med mann i kamp. Vi har hatt frisk slask. Men det blir veldig spennende å se når vi kommer tilbake om de 2000 kroner på pluss pluss. Da blir vi vel uansett på en buss, og så vil vi se om det holder seg. Det du sier om den publikum, den skal være etter verden også. At vi gikk fra, vi snittet de siste etter jul på jula, snittet over 1000. Og da går vi ned på 500, den skal vi være helt gjerne som ikke kom. Vi trodde faktisk at vi skulle få fortsette, eller i hvert fall bli rift om billettene på de kroner som var i fjulset for. Men det ble det ikke, og da må vi snu om rett og slett og se hva vi kan gjøre. Absolutt, og vi ser jo at det er stigende på publikumstallet. Og nå merker vi, kommer jo alltid fra effekt på ishockeyen, at fotballsesongen også blir ferdig. Det merker litt på publikumstallet, at fotballen blir ferdig. Så vi skal se når den sesongen er ferdig, da får det lille siste de gjør til at vi skal fortsette der oppe. Fotballsesongen blir aldri ferdig. Den blir lenger. Stemmer det. La oss si det sjengs mot deg. Det er litt tilbake fra gamle, da. Det gjør det. Det er Vålinga, det gjør bønna. Ja, det er bare å si det. Jeg tenker tilbake fra gamle. Og det er jo sånn noe vi alle diskuterer ofte, er om vi skal prøve som hverandre. Og det er sånne ting opp til diskusjon hele tiden. Det blir gjort rundt omkring, og hva er det vi kan implementere i Vålinga? Jeg spørsmål.
antageligvis at betaler til å få denne kjæringen. Er det noe vi overhovedet ikke gjør greit? Vi har egentlig ikke noen sponsorer som er spørre. Nei, men kan vi ikke se om vi kan få noen nye sponsorer da? Ja, absolutt. Ja. Altså, det er en del. Her ser du litt av situasjonen vi er i også, at vi er ikke så samlet som vi var lenger. Da sitter vi ikke på all den informasjonen som vi gjør tidligere. Til informasjon så har ikke vi så mye informasjon som det vi hadde før. Ja, men nå er på is igjen bare. Ja, han er på evaren i sted, og han er på is og trener, så da er han. Takk. Er det noe ting som du tror på det? Nå har vi hatt en bra del land nå i det stedet, og så har vi for eksempel så har tatt opp med det med bussene, gjør det nå rundt i stedet for å gå for deg, så kjører vi bytte flere steder. Men vi ser jo fra i fjor, nå var det så bra, så var det ikke fylt i randen. Så det er jo tøft, men det som er viktig er å stå i det, selv om det er 5-40, så kanskje 7-8, og ikke gi seg selv om det er litt trått i starten. Så det er noe vi har pratet, som kan komme. Siste tur her, så var det vel 20-25 på bussen. Da kjørte vi faktisk en tur med én. Ja, det er det jeg mener. Men apropå det der med at vi har kjørt ut og plukket opp, det krever påmelding for videre kjermen og veiarbeid der og sånn, hvis det ikke er noe som skal på. Så nummer i grunning, eller så kan du få et. Påmelding til meg på alle bussturer. Det er jo noen klubben og kanskje. Ja, vi har jo Katarina, som står for systemet på nettopp. Og hun er ekstremt dyktig, hun... Hun er ekstremt dyktig, og hun forvalter vel Press Norges tredje største sosiale medieplattform. Det er kun Rosenborg fotball og Lagerkonten har blitt på sosiale medier. Så det har vært en kjempejobb, og det blir bare bedre og bedre. Så det er ferdig til henne. Vi er veldig usikre. Vi vet at vi fyller den opp uansett, vi gjør det igjen. Men det er sikkert. Pengene er penger, ja. Det var kjempevett, og det var fantastisk godt at vi hadde hele opplegget. Klanen og supporterne våre, vi hadde på masse buss, og det virket som alle hadde en veldig fin opplevelse av det. Og det er ekstremt ok her for norsk ishockey og ishockey, så det er jo også tilgang vi ser på om det lander i den sånne ting. Så evaluerer vi hele tiden da om det faktisk blir like suksessfull en gang til som det var den matchen der. Hva med en classic på Intuity Arena? Det er ganske sikkert. Ikke på Intuity, sier. Nei, men det er ikke noe da. Ja. Det er ikke så veldig buss da. Jeg vet ikke om det er det. Såpass mye fortjeneste på den kampen oppe i Gjøvik at det er verdt å gjøre det en gang til, Gunnar, eller? Ja, det er det. Kan man gjøre det? Hvorfor finnes det noen plass å gjøre det? Nei. Det er for det første så Spektrum er på Spektrum og kjører han til en sørge, så det er helt uaktivt. Det flytter fra Spektrum, for det var ikke bra is lenger. Jeg tenker at den situasjonen som klubben er nå med noe mye sånn, så jeg leier godt at dere tar noen kamper der for å fylle opp denne titelsen sin. For det er jo på en måte vært sammen sju kamper her. Så tror jeg liksom første gangen da var det mat for alle dette andre utgangspunktet. Jeg tror vi kunne fått til det samme i en romhjulskamp, men å få en kamp i romhjula som det går an å trekke på. Nå må det bli noen Storhammer eller... Nå blir Storhammer. Det er bare Storhammer. Ja, faktisk. Jeg tror faktisk det kan trekke like mye når du ser dem nå. Samtidig så skal Lillehammer ha sin vei i HK
Tromsø i år. De skal ha en hjemmekamp mot Storhamar i Tromsø. Så da har vi en hjemmekamp i januar, hva sier vi kallen da? 14. januar. Det er vel noen som har vært å ta oss på, eventuelt. Det er noe vi evaluerer altså. Helt positivt. Nå er det vel sånn at serien har vært på Storhamar, hvor det har vært eneste år de siste årene. Men da blir det vel hjemme, antageligvis. Hva er grunnen til det, at vi ser om det? Det har med forbundet, at de bare tar Excel-ark og copy-paste, og så bare snur dem. Er det så enkelt? Så enkelt, ja. Bare ikke det går på en treårssyklus. Vi hadde tre år. Det går i sykluser, ja. Og dette er tredje vi hadde på Storhamar. Det er neste år, det kan være. Jeg vet at det går i sykluser, i hvert fall. At de kjører samme og bare bort hjemme. Skikkelig mye jobb, altså. Det er viktig å ikke være overarbeidet sånn som det er, vet du. Åh, oh, ja takk! Det var bra kompliment! Give it! Ja, deilig! Ja, det er jo et interessant spørsmål. Jeg synes forbundet gjør alt for lite for å fremme hockeyen. Hva tenker klubben om det? Det var det spørsmålet jeg ikke egentlig skulle få. Jeg arbeider forresten i forbundet, ja. Så får høre. Nei, altså... gjør, de kunne helt sikkert gjort mer for klubbene, sånn generelt, og for norsk hockey. Det at jeg skal sitte og klage på hva som er feil og hva de burde gjøre, det blir litt feil, for å si det sånn. Men nå, de tar noe tak nå, blant annet på grunn av at det har vært mye skader. Så bunnet er litt på alerten nå med at det skal begynne å strammes inn. På grunn av at det har vært for mye stygge episoder. Så, men det at jeg skal sitte og si hva som er dårlig og bra med forbundet, det avstår jeg fra. Kjører jeg. Ja, ja. Forbundet er nå, apropos det Gunnar sier med alle skader og sånne ting, da, og det du sier, og nå har de kalt inn alle klubbledelsene til møte nå, angående det som er i ferd med å skje litt grann med norsk hockey. Der vi har bygd opp et veldig bra omdømme nå over en lang periode. Som nå er i ferd med å bli sakta litt gjennom stygge episoder på isen. Så nå har forbundet tatt tak i det og kalt inn alle klubbene og ledelsen til møte om. Feiler litt fotball. Vi gjør valgkamp for at det skal være, så ser vi at det krasjer, så gjør klubbene det kan for å flytte. Det litt lettere hockeykamp enn en fotballkamp, så vi blir jo de som alltid tar denne funksjonen våre. Men det er hvordan det er opphavlig mot fotball. Ja, fotball er mye vanskeligere for fotballkamp enn en hockeykamp. Okay, det var ikke så nøye sist, da opphørt slaget. Ja, men bortekampen får vi ikke styrt. Det var to stykker som det kommer på. Bortekampen, ok. Nei, men som vi spilte hjemme på fotballen, var det en? Det var en. Det var bortematch. En, og da hadde vi... Det ble bra seg frisk på den søndagen. Det, og så har Eva veldig mye å si ned her også, at TV kan flytte kamper som vi ikke rår over. Så da, hvis TV vil flytte en kamp, så har vi ikke noe vi skulle sagt. Hvis jeg ringer, så ordner det seg. Men så begynner vi tørre kan tidligere. Før serien ikke er tidligere. Det har vel... Den pleide avhvert, er det ikke det? Tidligere. Ja. Hva da? Hvorfor? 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 Veldig kort tid, faktisk. Ja, skal være helt ærlig. Vi kan jo gå litt tilbake til en del med disse skadene som har skjedd. Det har vært et stykke som sånn, og da er det litt nærmere av dere spillere. Tenker om det, om dere har merket det nå enn det var. Det går jo fort nå da, og mitt inntrykk er jo at de fleste spillere har respekt for hverandre, men havner i situasjoner hvor man kan særlig til, og i hvert fall en livet sin, han sikter seg inn på en annen mann, og så plutselig kommer jeg på en av bytte, og så treffer han det med hodet først. Det er litt sånn uheldig egentlig, den situasjonen der da. Og det er flere av situasjonene som er, men mitt inntrykk er at de fleste spillerne har respekt for hverandre og prøver å unngå å treffe hodet. For det er det som har vært en sak inn de sakene forrige vi slår det på nå. Og det har det jo vært mye av det siste, tror jeg er tilfelligheter. Jeg vet ikke hva tenker du, Martin? Nei, jeg tror også det er veldig... Det som er problemet der er vel den ujevne bedømningen på antall skjer på hva som er utestengelse, som gjør at det ikke er fokus nå når du kanskje bedømmer litt utenfor mediebildet og sånne ting, at vi skal sette litt trykk på det. Jeg har jo gjort det gære ting, og det er litt det du blir. Det er litt skjedd som bare blir tatt fokus på, og nå er det veldig fokus på de taklingene som har skadet til følge, og da blir det høye utstengelser, og da blir det også svært av potter på ligaen vår, men dette er jo på en måte noe som skjer i alle situasjoner hele tiden, og det er liksom vi får så stor fokus, for det er en gjensidig respekt ved alle spillere i et ligaen. Det er ingen som
går inn for skaden med vilje. Noen kommentarer på hele dagens utmåling, altså turen på distressen jeg har gått på Kåkåsa i dag. Ja, det er klart at det er 20 matcher er halv sesong. Ja, men hva det gjelder Didrik Svensen, så er han da utestengt fra før, altså tidligere år, og du vil få harde og harde bedømninger når du gjør gjentatte sånne greier, og det er vel på en måte greit. Det er også på en måte rein slossing, så det har ikke noe med en situasjon i en ishockeykamp på en måte å gjøre på den måten, så jeg synes vel den straffa er jo kjempestreng, og det er synd for sesongen til Didrik, men det er klart å ta grep på 8 matcher på Kato, trefferen Reino, det er klart det er en dunge de velger å sette på Kato. Det viktigste er at denne spilleren står i dette hele veien ut, det går da ikke å gi 3 matcher for en gang, det blir noen på måneder, så det er det som er viktig å ha den råden hele veien. Jeg tror det er viktig at laget holder hodet kaldt fremover, fordi det siste vi trenger er utenfor som skal være. Ja, men hva er det som er morsom greie? Hva tenker du på din event? Nei, jeg kan vel akseptere den for komplett. Det er jo veldig uheldig utfall av denne næringen av han med sin skade, så det er klart at jeg står for mellom 3 og 5, og det er 3-5, så jeg kan leve med det. Så lenge den prøven holdes på den linjen her nå utsvangen, og klarer å stå ut hvem eller ikke dag, eller hvordan det er, den forgangsgangen mellom at det er opptaklig kampanjer, og at det er en viss bedømning, og så tar vi brygge og sånne ting må ligge nærværende i lønningene. Skrønne, jeg har jo ja, flere har ønsket alltid mer, det er jo sånn det er jo men løpet, det ser veldig dårlig ut. Men det var vekk det gjorde. Men når det skjer, det er ikke sikkert. Men 14 dager sier jeg meg at det er mye der. Begge deler. Kommenter hva du rykter. Det er svært. Anders? Kan jeg spørre Walter Black om han bør jo helst by opp til danse Kjell Jensen eller Martin Ølgaard? Jeg tror det hadde blitt deg, men. Ok, du kan ta deg som deg. Da tar vi en minutter. Thank you.
Så det var det. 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 Det